Hei hei til alle sammen som vil høre på McDaniels podcast om matnyttelse før påskeferie. I dag er solstrålene før påskeferie, da tenker jeg om grillspyd eller grilling. Da lengter jeg etter bun cha, er vietnamesisk street food i Vietnam. Rundt lunsjtider lukter det grillet svinekjøtt og herlig sursøt saus i handelsgater. Da er det bien cho. Hvorfor ikke lage sommerens kuleste grillmat i påsketid? Bien cha er en typisk Hanoi-rett. Den er også verdenskjent, og den mest kjente vietnamesiske retten, etter den supergode frokostsuppen, PHO, som har blitt rennetrendretten her i Europa. Vietnameserne er dyktige på grillmat, og denne retten består av grillet svinekjøtt, på to måter, nudler og en eddik syrlig dipp. Grillmat, bien cha, til lunsj. Er du i Hanoi, kan du lukte når det er bien cha. Dette er klassisk street food, og svinekjøttet grills over små ildsteder. Du spiser det til lunsj, og kun til lunsj. Etter klokken 15 er serveringen over, og den deilige duften av grillmat forsvinner fra gatene. Grill ribbe året rundt. Retten lages med svinekjøtt på to måter, og det er gjerne tynn ribbe som brukes. Du kan også bruke frossen grillribbe, som du finner i frysedisken. Halvdelen av ribben skjæres i tynne skiver og grills, mens resten kvernes forms til små kjøttboller. Disse grills også på en grillrist, der boll ene ligger klemt mellom. Når kjøttet er ferdig, skal de så over i en sursøt saus, laget på fiskesaus, eddik, chili, lime og sukker. Uten denne fantastiske kombinasjonen ville retten ikke vært den samme. Den sursøte sausen er perfekt mot det fete ribbekjøttet. Men ikke glem urtene. De er helt essensielle i vietnamesisk kjøkken. Det er gjerne koriander og bønnespirer som gjelder. Mynte kan brukes hvis du ønsker det. Grillmat i parken. Da dette er ekte gatemat, anbefaler vi deg å spise dette med fingrene. Hvis du skal ta med denne maten i parken, kan du legge nudler, kjøtt og urter i salatblader, gjerne romano-salat. Lag ferdig sausen, og ha urtene og salatbladene i egne bokser. Nudlene kan du koke på forhånd. Grill kjøttet på en liten bærbar grill. Faktisk, så er de små grillene perfekte til bien cha. Kjøttet kommer nær kullet, og gir akkurat den deilige grillsmaken som både kjøttskivene og kjøttbollene skal ha. Hører vi et stort hurra for bien cha, sommerens kuleste grillmat i påsketiden. Prøv noe nytt på grillen, og lag trendy, vietnamesisk grillmat, bien cha. Dette trenger du til fire personer. Et kilo grill ribbe uten ben og svor, eller mer enn det. Marinade. En halv desiliter fiskesaus. Fem vårløk i tynne skiver. Tre hvitløksfedd, finhakket. Et esses soyasaus. Et tes kvernet sort pepper. Sursøt saus. To esses fiskesaus. Fem esses ris eddik. Tre tes sukker. En desiliter vann. En rød chili i skiver. To hvitløksfedd, finhakket. Et esses limesaft. En pakke hver Michelli ris nudler. En pakke bønnespirer eller sukkererter. En potte koriander. En halv potte mynte. Slik gjør du. Step 1. Del svineribben i to. Den ene kverner du til en fin deig. Du kan gjøre dette for hånd, i kjøkkenmaskin eller i en kjøttkvern. Bruker du grillribbe, fjerner du svorkanten og kverner halvparten av kjøttet. Step 2. Form små baller på størrelse med pingpongballer. Press kjøttbollene slik at de ser ut som en hockeypuck. Step 3. Lag marinade og legg kjøttbollene og resten av kjøttskivene i marinaden i kjøleskapet i to timer. Step 4. Lag sausen. Sørg for at sukkeret løser seg opp i eddiken. Step 5. Kok nudler. Step 6. Vask salat og urter. Step 7.
Ta kjøttet ut av marinaden. Grill svine skivene. Kjøttbollene grills i en dobbelt rist, en slik får du kjøpt i de fleste matbutikker av en viss størrelse. Step 8. Dypp så kjøttet i sausen, før du legger det i en tallerken med nudler, sukkererter og urter. For mer detaljert informasjon om hvordan du lager asiatiske kaker eller europeiske kaker, vennligst legg igjen informasjonen og klikker på abonnement-knappen nedenfor for å motta gratis konsultasjonsstøtte. Takk for at du lyttet og følger denne McDonald's podcast. Jeg håper du vil høre fra de neste videoene. Med vennlig hilsen. McDonald's podcast. 29. mars 2023.